Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny mods-video. Det er fortsatt sommer og nok en fantastisk dag her i Adventure City. Og som vanlig så er jeg litt usikker på hva jeg faktisk skal gjøre i dag. Det er liksom, det er så fint vær, så jeg har lyst til å finne på noe ute. Men forrige gang jeg gikk ut, så ble jeg transportert til en annen dimensjon. Som for så vidt var ganske fin. Det var veldig fint der, men det var litt grann creepy. Så jeg tør ikke å dra på stranda i dag. Men vi får prøve å finne på noe annet. Jeg vet i hvert fall at jeg har lyst til å være ute da. Så vi får bare gå ut og se om vi finner på noe å gjøre, rett og slett. Nei, men det er halla, Jonas. Hva skjer? Hei, for en fin dag. Ja, det kan du trygt si. Se der da. Sola er midt på himmelen. Det er ikke noe skyer. Fantastisk. Hva driver du med? Du er bare ute og går en rundtur. Nei, men så hyggelig. Det er sikkert deilig det å være her. Det vil jeg tro. Ja. Vet du forresten hva som skjer nede ved havna? Nede i havna der? Nei, er det noe som skjer der? Det er bygget opp noen greier nedi der. Noe hopp eller noe. Aner ikke hva det er. What? Det var jo nesten til å sjekke ut da. Ok, da vet jeg hva jeg skal gjøre i dag da, i hvert fall. Ja, det burde du, må ta med en tur litt selv også snart. Ja, det burde du helt klart. Men ja, tusen takk, da skal jeg gå og sjekke ut det, så får du ha en fin tur videre. Takk, vi snakkes. Ja, det gjør vi. Ha det bra, Jonas. Vi snakkes. Ok, men da vet jeg hva vi skal gjøre i dag. Da skal vi sjekke ut hva som er nede ved havna. Vi tar bilen. Det er sånn, jeg kunne gått dit, men jeg er litt for lat til det, og det er ikke så kort dit på en måte. Så vi bare tar bilen. Det er liksom, det er for langt til å gå, men for kort til å kjøre egentlig, hvis dere skjønner hva jeg mener. Og ettersom vi først har en bil, så kan vi jo like greit bare kjøre den. Ok, så det er til, skal vi se, inn her. Og så er det bare rett borti her faktisk, der hvor det Mazda kommer opp der. Skal vi se noe som skjer her. Oi, part of Matu, ok. Det er stengt her, ja. Ja vel, da får vi bare parkere og så gå videre da. Jeg parkerer her, ja, sier vi. Boom, og så... sånn, flott. Er det trygt å gå over her? Åh, det kommer tog der. Jeg skal kjappe meg. Oi, se der, ja. What? Hva i alle dager er det her? Det ser jo som masse hopp. Åh, det er vannskuter, jo. Nei, så sykt kult. Åh, så er det sånne store hoppet der også, som man kan hoppe på. Nei, så utrolig fett. Se på de her, da. Åh. De er sikkert for veldig profesjonelle folk da, tror du ikke det? Det ser jo ut som det kan være sånn slags stunt show eller noe som foregår her. At profesjonelle folk driver og hopper på hoppen og sånn her. Men åh, det har vært sykt kult å prøve noe av de da. Halla! Halla, men hvordan går det? Jo, det går kjempebra. Jeg fikk høre av noen at det var noe som foregikk ned på her, så jeg måtte sjekke hva det er da. Og så var det vannskuter-ting her. Jeg har aldri kjørt vannskuter i Minecraft før. Fett, ja, de er sykt kule og raske. Åh, det vil jeg tro, altså. De ser helt sinnssyke ut. Wow. Skal du prøve? Åh, jeg skal prøve? Er du helt gæren? Jeg aner ikke. Er det liksom... jeg vet ikke om jeg tør å prøve de her. Er ikke det for veldig profesjonelle folk da? Neida, du, det går fint. Hæ? Du, når jeg ser ut på her, jeg ser store hopp. Jeg ser hva noe enn det er. Men ok, hvis du sier at jeg kan prøve dem, greit. Men jeg vet ikke om jeg kommer til å hoppe på noen av de store greiene der. Bare prøv ikke å ødelegge den, ok? Å, du, jeg vet ikke om det er så veldig trygt å stole på meg med det, altså. Men vet du hva? Ok, greit, jeg skal prøve. For dere, folkens, jeg skal prøve vannskuter for dere. Åh, jeg kommer ikke til å overleve det her. Kos deg, ja, tusen hjertelig takk for det. Kos meg, ja. Ja, ok, hvordan setter jeg meg på dem? Skal jeg bare høyreklikke? Ok. Jeg sitter på vannskuter, folkens. Jeg sitter på en vannskuter. Hvordan setter man i revers da? Skal vi se. Ok, jeg rygger. Jeg vet ikke om det her er trygt i det hele tatt. Ok, jeg tror jeg lurer om jeg kjører sånn. Åh, se på meg da! Se hvor sinnssykt professor ut, wow! Hæ? Dette er helt enormt. Åh, jeg er så sykt hypet nå. Ok, vent da. Det gikk fint, Emil. Det går veldig fint. Ok, jeg skal prøve å kjøre gjennom her. Åh, det går fint. Zigzag, ok. Jeg skjønner i hvert fall hvordan man svinger. Ikke på det hoppet. Det kan du bare glemme, i hvert fall med det første. Jeg må bare komme meg frem og se på det her da. Tenk de som tør å gå helt på toppen der da. Wow. Det er noen sånne små vannting her. De kan jeg prøve å kjøre på da. Ok. Det gikk fint. Det gikk veldig fint.
Åh, det går fort. Åh. Ok, han løy ikke når han sa at det gikk fort. Det, oi, oi, oi. Det var nesten som jeg krasjet i benken der. Men ok, greit. Da skjønner jeg hvordan det virker. Nå kan jeg kjøre litt raskere, kanskje. Ok. Det går sykt fort. Hjelp meg. Det var nesten som jeg hoppet. Ok. Vet du hva? Jeg skal faktisk prøve å ta det lille hoppet der nå. Eller i hvert fall kjøre over det. Jeg vet ikke om jeg tør å kjøre så fort. Men i hvert fall kjøre over det. Kom igjen. Det gikk fint. Det gikk veldig fint. Det var sinnssykt morsomt. Jeg fikk sånn adrenalinkick. Wow. Vi prøver litt grann raskere. Skal vi det? Litt grann raskere. Det er så sinnssykt gøy. Det ser ut som jeg kan på en måte... Jeg trenger ikke hoppe her, men kjøre sånn oppover sånn. Jeg ble litt våt i trynet der. Ok, det gikk fint. Det gikk fint. Det var litt for raskt, synes jeg. Det var litt skummelt, faktisk. Men så dere det? Jeg tok nesten en 360. Vent da, jeg prøver det på nytt. Litt saktere. Sånn, ja. Ok, det gikk fint. Se på den der, da. Det ser ut som en sånn ramp nesten, så man hopper opp der, og så lander ned på andre siden. Skal vi prøve den? La oss prøve den, folkens. La oss prøve den. Shit! Så sinnssykt gøy. Den var faktisk morsommere enn det lille hoppet der. Og det skulle man aldri tro at jeg hadde sagt, ettersom jeg er helt ny på det her. Er dere klare? Er dere klare? Ok. Hvordan er det å komme ned herfra da? Jeg bare spinner. Jeg er den nye fidget spinneren. Ok, det ser ikke som om jeg kommer ned herfra. Må jeg gå? Ok. Dytten, går det? Vi later som at det ikke skjedde. Ok, jeg må ta den nye. Jeg må ta den nye. Det er varmt i vannet da, det er bra. Så det er ikke helt uutholdelig. Han bare ser på meg. Lat som at du ikke så det, ok? Det var ikke meg. Vi prøver det igjen, skal vi det? Let's go! Ok, wow, Emil. Dette var jeg sinnssykt dårlig på. Igjen. Ok, jeg tror ikke jeg skal ta den der så veldig mye mer nå. Det gikk veldig fint den andre veien da. Kanskje hvis vi har litt større fart at det går da. Ok, vi kjører opp her, og så ned. Sånn ja. Så litt på siden kanskje. Ok, vet du hva jeg skal prøve på nå? Jeg skal prøve på en 360 på det hoppet der. Ok, er dere klare? Kjør ned. Opp her, kom igjen. Det var nesten... Jeg treffer liksom ikke akkurat på hoppet da, det gjør jeg ikke. For da setter jeg meg jo fast. Nei! Jeg hoppet ut. Sånn, det var ikke meningen. Men ok, folkens, skal vi prøve den der? Det ser ut som man kan gå opp på toppen av det hoppet der, liksom her. Skal vi se om vi kan klare det. Ok. Men se her, nå er vi på toppen av det hoppet her. Wow! Og det går enda lenger opp. Ok, det må vi prøve. Vi må faktisk prøve det. Men ok, hvis jeg klarer å kjøre opp på andre siden der uten å... klarer jeg det? Ok. Det gikk fint. Det er bra de har sånne vegger her, altså, så man ikke bare lander opp på brygga. Det har vært litt kjipt. Er dere klare? Nå skal jeg faktisk... jeg skal kjøre ned her, så skal jeg hoppe på det hoppet der, så skal jeg prøve på en 360. Ok, let's go. Kom igjen. Vær så snill, Virk. Nei. Det går ikke an å hoppe på det hoppet der. Det er helt sykt. Der, nesten. Dette er de mest patetiske 360 jeg noen gang har sett. Ok, vent da. Jeg prøver en gang til. Jeg synes det er ganske godkjent, de der 360 der. Vi prøver her, altså. Det var bare en 180. Men ok, la oss prøve å komme oss opp på toppen der. Skal vi det? Da må vi ha litt fart, så vi kjører inn sånn. Ok, klare? Vi kjører og... Ok, det går fint. Oi. Nå er vi på toppen. Jeg faller ut. Ok, hva er det vi skal nå da? Ikke falle ut, vær så snill da. Jeg må prøve å rette meg opp. Sånn, der vet du. Ok, nå. Vi prøver en gang til på 360 på det hoppet der. Og så tenker jeg at jeg må legge frem denne vannskuteren her før jeg bare ødelegger den eller noe. Eller setter den fast som jeg har gjort med de to andre. Det her kommer til å koste meg dyrt. Ok, let's go. Jeg er helt... Ok, det går fint. Der! Det gikk, så dere det! Det var utrolig, utrolig gøy. En gang til. Ok. Baklengs, skal vi gjøre det? Vi tar den baklengs. Det gikk tregt. Det gikk veldig tregt. Det var ikke like gøy. Let's go. Det her gikk bedre, ja. Nå gikk det bedre.
Jeg merker det meste av denne videoen her blir bare meg som roper. Jeg håper det går fint, folkens. Jeg synes det her er litt morsomt. Men ok, nå tror jeg vi skal parkere den her igjen før vi ødelegger den også. Sånn. Sånn. Ok. Svøm opp igjen. Sånn. Wow. Du var helt rå, jo. Tusen takk. Det var veldig, veldig gøy, faktisk. Jeg hadde ikke trodd at jeg skulle bevege meg ut på hoppene i dag. Det hadde jeg virkelig, virkelig ikke trodd. Åh, ja, men same. Jeg må si at jeg er litt imponert av meg selv. Men det var sykt, sykt gøy. Hvor lenge er dere her egentlig? Jeg vurderer å komme tilbake igjen. Vi er her helt til høsten, så bare å komme tilbake igjen. Ja, men det skal jeg. Tusen hjertelig takk for at jeg fikk prøve. Wow. Snakkes, ja. Det gjør vi. Huff, herre. Det var jo litt en opplevelse da. Ok, folkens, jeg håper dere likte denne videoen her. Og hvis dere gjorde det, så husk å legge igjen en like. Og så er det jo veldig viktig at dere også abonnerer, sånn at dere får med dere resten av, eller flere mods-videoer og sånn. Og så trykk på bjella, så dere får beskjed når jeg legger ut videoene mine. Hvis dere likte denne modden her, så heter den Mr. Crayfish's Vehicle Mod. Linken er nede i beskrivelsen. Det var veldig, veldig morsomt for meg å vise den frem i hvert fall. Det kan jeg trygt si. Men uansett, folkens, nå er jeg snart hjemme, så vi snakkes i neste video. Ha det bra, folkens!